Men hvem er jeg? Hvorfor er jeg her? Hvor skal jeg hen? Er det krise? Det er faktisk helt krise. Det er krise. Krise! Så, her er oss igjen. Velkommen tilbake. Det har jo vært en stund siden sist, som vanlig. Det er på tide å komme med litt av oppdatering på diverse prosjekt. Ja, vi er jo da kanskje til manges store skuffelse fortsatt i livet etter at de prøvde meg på 10 dager med jevn rus. Det var deilig. Det var mye god vin. Jeg gleder meg til å drikke. Ikke kanskje den sunneste holdninga å gå inn i hverdagen med, men det var deilig så lenge det varte, og nå er jeg jo egentlig også litt glad for at det var over. Litt usikker på om jeg syntes livet ble bedre. En periode så ble det, og så etter hvert så ble det mer en vane, og så tenker jeg at ja, jeg tror ikke jeg skal bli alkoholiker. Jeg tror ikke det er bra. Og så er jeg bakside med det, eller bakside. Noen syns kanskje det er bakside. Ble feit da, faen ass. Jeg satt og drakk i 10 dager. Gikk opp 4 kilo da, så jeg var jo pusha i 80. Så jeg bikka 79 kilo. Og det som er vanlig sånn pluss-minus vekt, litt avhengig av hva sesong det er og sånt. Jeg veier jo vanligvis litt mindre på sommeren enn på vinteren. Men nå er jeg nede igjen på 75 da, så det er jeg glad for. Ja, og foruten det så, ja, hva skal man si? Det var hyggelig så lenge det varte, som sagt. Til min store overraskelse, og kanskje man til og med skal tillates å si til min store skuffelse, så kom vi frem med en klar vinner når det kom til prøvesmaking av rødviner. Vi kjøpte jo så mange flasker. Så for meg da at det kom til å bli en sånn her noe italiensk eller spansk eller fransk fin vin som skulle vinne, men ja, til min store skuffelse, og kanskje til Donald Trumps store glede, her er vinneren for min del. Thousand Stories Zinfandel. Den synes jeg var veldig god. Den kan jeg varmt anbefale. Jeg kan aldri anbefale alkohol, men hvis dere absolutt kommer i en situasjon hvor dere må drikke rødvin, så kan jeg tillate meg å foreslå den. Så det prosjektet er nå gjennomført. Fornøyd med at jeg har gjort det. Det er noe av det også. Tar på å drikke, vet dere. Ellers så har det også skjedd litt grann på fuglefronten. Hadde jo et lite prosjekt der jeg har prøvd å få disse her fuglene til å lande i hendene mine. Dessverre så har jeg ikke greid å alltid dokumentere dette her, fordi jeg har en GoPro som fusker litt grann, og så er det ikke alltid like håpefull når jeg går ut, men jeg har faktisk greid å få en svartmeis til å lande i hånda mi, mens jeg sto ute på verandaen med frø i hendene. Det synes jeg var utrolig fett. Det var et prosjekt som jeg er fornøyd med å ha greid. Så nå er det faktisk 2 prosjekt som er ferdig, så jeg kommer nok sikkert ikke til å si nei til et glass rødvin av og til, men jeg kan si at jeg kommer heller ikke til å legge frem fugleinteressen med det aller første. Jeg synes det var kjempeartig. Foruten det så har det jo da vært en del sånne mindre heldige manøvrer fra fuglenes side de siste par ukene, for det har vært litt kaldere her. Jeg lurer på om de rett og slett blir litt sånn svekket tilstedeværelse, rett og slett. Altså om de er litt dummere når det er kaldt. Altså kanskje de ikke er like på, litt underernært eller forvirret, for de driver flyg på rutene våre da. Så vi har nå hatt en blåmeis som da har drevet og fløget på ruta mi faen med 3 ganger. Så den ene gangen så fant jeg ut nå skal jeg lage en video av det her, så stakkars blåmeis har drevet og flyg på hele tiden, så den har jeg jo selvfølgelig suttet med i hånda da, og kost meg med, så jeg legger ut en video av den også da, som for dem som mot all formodning skulle være interessert i. En veldig søt video, synes jeg.
Så ja, i den grad jeg ikke fikk dokumentert at svartmeisa landet i hånda mi, så har jeg i hvert fall holdt ei blåmeis, selv om det kanskje ikke var like frivillig og tillitsfullt. Men det jeg merket, det er i etterkant at den har blitt mye mer tillitsfull. Det er litt artig, så jeg har et håp om at den også skal greie å lande i hånda mi. Så får vi se litt hvor masse tid jeg gidder å dedikere til å stå ute for å prøve å mate videre de her fuglene. Foruten det så er jo da maratonoppkjøringa i god gang. I dag så har jeg jogga 1 time og 15 minutter. Ikke helt sammenhengende. Jeg har hatt noen sånne pauser innimellom, og jeg merker jo det at faen ass, det er 20 år siden jeg egentlig har vært i noe annet enn lavintensitetstrening, så det å jogge er ganske tungt, og jeg merker også at jeg bruker mye mer tid på å varme opp. Det er ikke sånn at jeg bare, ok, nå begynner jeg å jogge rolig, liksom. Jeg bruker faen meg 25 minutter på å bare gå, for at jeg ikke skal få fullt av sånne knepp. Shit! Når jeg starter å jogge, så jeg begynner å bli gammel, så jeg skal innrømme, jeg synes det er tyngre enn jeg så for meg, men jeg skal jo ærlig talt innrømme, jeg har sett for meg at det kommer til å bli jævlig slitsomt da. Jeg pådro meg også min første krampe av alle ting, egentlig ganske pinlig, men full krampe, total kollaps for et par uker siden selvfølgelig, mens jeg gikk og supa og drakk rødvin da. Men så jeg er glad det er forbi, og ellers har jeg jo da fått ganske mye gnagsår og sånt, så det går jo. Går. Jeg skal ikke si jeg elsker det prosjektet, jeg synes det er ganske slitsomt, men jeg står i det. Og siste, det er vel egentlig altså det her børsprosjektet, der også har det vært en trå start. Det har ikke gått sånn som jeg ønsket meg. Jeg vet ikke akkurat tallet akkurat nå, men jeg kan tenke meg en sånn 5-6 tusen i minus, så egentlig veldig, veldig skuffende utvikling enn så lenge da. Og en del av det høres kanskje litt tullet ut når jeg bare sitter her og forklarer og forteller om det, men jeg har jo drevet og spekulert litt på børs i løpet av de siste årene. Så bare for å sette det litt i kontekst, sånn at man ikke sitter og så tror at jeg ikke har lyktes med det her før, så kan jeg si at jeg har hatt noen år der jeg har hatt flere 100 000 kroner inntekt, selv med en ganske lav ganske lav kontobalanse i utgangspunktet. La oss si at jeg har begynt med cirka det samme som jeg har gjort nå, og så har jeg likevel greid å doble dette her da, i løpet av et år. Så det som på mange måter har vært utfordringen min, det var at denne perioden hvor dette gikk bra, så følte jeg at det var veldig sånn tidskonsumerende å følge med og gjøre den jobben med å få disse pengene ut igjen på børs. Så jeg begynte å lese en del sånne her bøker innenfor aksjer og sånt, og har også fordypet meg litt grann i teknisk analyse og sånt, og stopplås, og på en måte tilnærmet meg det her litt mer profesjonelt da, i et håp om at de skal kunne løsrive meg litt fra den tidsbruken det tar å få dette her til å bli profitabelt da. Resultatet av det er at det har gått rett i dass, fordi jeg har gått bort fra den her vinnende metoden som funker for meg, og i stedet for så sitter jeg da og følger med på sånne analytikere som prøver å liksom få dette her til å som deler sine tanker, sånt, og det bare funker ikke for meg da. Så nå, det som er målet nå, det er å gå tilbake igjen et par år, glemme alt jeg har tatt til meg av lærdom fra bøker, ignorere analytikere og sånn der noe piss, komme tilbake igjen i den her gode stimen, der dette her gikk bra, finne tilbake igjen til det. I hvert fall, neste store prosjekt for oss nå, eller for meg, og for så vidt også min kone, det er jo da Dublin. Vi drar nå på torsdag for å se Høgmos disipler i aksjonen mot Shamrock Rovers. Det blir sikkert en kjempesuksess.
Han er jo en fantastisk god trener, som alle vet. Har vært en forrykende start på karrieren, og vi gleder oss. Så trent mye styrketrening for å komme i form til slåssinga på Sporting Emporium. Right? Så nå kommer det ikke noen videoer på et par uker igjen, men kommer et referat fra Dublin når vi er tilbake der. Og så håper vi også da, at min kone skal greie å komme à jour med undertekstinga, sånn at neste video som blir publisert, vil bli med underteksting på engelsk og italiensk, sånn at alle kan følge dette her live, dersom de ønsker det. Alle våre 31 abonnenter, våre stolte abonnenter, hvor hadde vi vært uten dere? Right? Nei, men vi gleder oss til Dublin, og poker, det ser jeg frem til. Da, god vinter videre. Nå begynner det også å bli skikkelig lyst da. Begynte å snø igjen, riktig nok. Det har vært et helvete å komme seg ned til treningsstudio i dag, måtte grave ut bilen og sånn. Snart vår. All right. Ha det godt da.